Hej, vi sitter nu inne i presselobbyen utanför stadion I København och vi väntar på Karl Espen Torbjørnsen. Han har akkurat gjort sig färdig med sin generalprøve och det låt klockrent. Hvordan har du forandret deg som artist og som person siden dette her begynte? Ikke mer forandret meg så veldig mye da. Hele poenget mitt under med dette her var at jeg ikke skulle forandre så mye sånn, på meg som personlig, men som artist så har jeg blitt mye tryggere som artist, ja. Definitivt. Hvordan takler du nervene? Nei, jeg tror jeg har de ganske under kontroll, altså. Ja. Du ser jo veldig avslappet ut. Avslappet, ja. Hvordan synes du prøven gikk? Veldig, veldig bra. For meg har det vært en sånn stigning helt siden vi kom hit. Og det blir, som sagt, han blir tryggere, men det han også må få den erfaringen og vite hvordan det føles å stå ut på den gigantiske scenen. Så I dag var jeg bare kjempefornøyd. Og så tror jeg at sangen og alt var helt egentlig perfekt, synes jeg. Og så kommer det lille energinivået, tenningen, det kommer I kveld. Og da blir det... Josefin, han har jo tidligere beskrevet deg nærmest som en søster. Hvor stolt du da nå? jeg litt grann stolt da jeg var nummer 13 år og hørte han synge Wild World fra scenen på Valestrand I Talent I Odden. Og da var jeg utrolig stolt. Ja, takk. Hvordan skal du forberede deg da til den store semifinalen I morgen? Nei, det bare å hvile mest mulig, rett og slett. Hvile og terpe på de øvelsene som vi har gjort. Det bare akkurat samme som I dag, hvis vi ser. Vi fikk høre at du hadde vært på en irsk fest her om dagen, og da hadde du fått streng beskjed om å roe ned stemmen, og hvordan... vi ble ikke værende igjen etterpå, for å si det sånn. Vi var inne og så hilset på delegasjonene, og sang, og så gikk vi igjen etterpå. For det var veldig høyt volym der, og snakket veldig høyt veldig lenge, så sliter jeg det veldig på stemmen. De passer godt på deg, jentene. Ja da, det gjør de.